veldig viktig at studentene lærer seg latin, fordi det er noe vi bruker hver dag flere ganger om dagen her på sykehuset. Begreper som distalt, proximalt, medialt, lateralt, musculus quadriceps, biceps, femur, ulna, radius. Og hvis man da ikke kan de ord og uttrykkene, så kan det bli veldig, kan det oppstå mye misforståelser, altså, rett og slett. Jeg heter Vegard Gjermundrud, jeg fysioterapeut. I min hverdag så bruker jeg veldig mye begreper som går på muskulatur og knokler og beskrivelse av hvordan bevegelse foregår. Alle fag har sin terminologi, og vårt har bare utgangspunktet i litt annen verdensdel. Jeg opplever at ulike helsefagene må ha et felles språk for å kunne snakke sammen. Alle disse ulike fagene har sine spesialiteter, men likevel i utgangspunktet så kan leger, sykepleiere, fysioterapeuter, ergoterapeuter, ortopediingeniører og så videre. De har mange av de samme begrepene de bruker, og har en lingua franca, altså har et felles språk som man kan ta utgangspunkt i. Det er veldig viktig at de lærer seg latin, fordi det står i henvisninger. Det er for å unngå misforståelser og at det ikke skal bli noe tvil om hva det er snakk om. For eksempel hvis man da henviser et røntgenbilde av overarm, humerus, så er det veldig viktig at de for eksempel beskriver hvor skaden er. At det enten er proximalt eller distalt, sånn at vi vet hva vi skal ta bilde av. Det har i bunn og grunn å gjøre med pasientsikkerhet, og sånn sett så er det jo bra å ha et eget språk. Og vi helsefagene har jo ikke alene om å ha det. Du kan være rørlegger, revisor, bordingeniør, du kan snakke om grading, slissing, alt det som andre snekker gjør. Men fagspråket vårt er det som skiller oss fra andre fag. Det er det som gjør at vi kan kommunisere med hverandre på en nøyaktig, detaljert måte, på en måte som da kommer pasientene til gode. Vi snakker ikke latin til pasientene. Vi må ha forståelse for at pasientene ikke snakker samme språk som det vi gjør her på sykehuset. Ja, sikkert for å bruke som hersketeknikk og for å demonstrere ovenfra nedadholdninger. Men samtidig opplever jeg at vi som helsepersonell på mange måter også er flinke til å snakke med pasienter, for da legger vi om og bruker mer allmenne begreper. Samtidig er det veldig viktig å ha dette fagspråket, disse særegne termene, for å kunne snakke detaljert og nyansert. Men samtidig er vi veldig obs på at vi bruker de latinske orduttrykkene selv, da. For det er noe vi terper på hele tiden. Og det var en bøyg å komme over og lære dette, men samtidig når du har lært språket, har lært terminologien, så har du faget.